Hei og velkommen til en helt ny episode av Henrik spiller Minecraft. Vi kan bare spille på den der som heter P-ball 1. For nå skal jeg vise dere hvor hardt jeg eier i dette her. Så nå er det bare å glede seg, vet du. Ok, nå går vi inn her, og så går vi på sånn map, som er bra, jeg vet ikke. Kan ikke de der forskjellige typene, ja. Ok, hvor var det? Der. Ja. Den videoen ble litt rar, fordi den ble litt rar, bare, ja. Finland. Du kødder nå. Det er ikke sant. Det er ikke bra. Nei. Sånn ja, nå er jeg tilbake. Skal vi se. Bare finne. Ok, nå skal jeg vise dere at jeg eier på denne her. Hør, se nå. Herregud, den puster jeg ikke. Sånn hører du meg. Ja, det blir liksom sikkert bra nå. Det er bra. Det er kjempebra det. Ja, ok. Siden nå kommer litt sånn mot massen. Åh, Sånn, så, oi, dæven. Ja, sånn, ja. Ok. Så rytter vi her. Kom igjen. Skyt. Ja, nei, jeg traff ingen her. Nei, selvfølgelig. Nå, på den banen her, må jeg klare å ta noen. Jeg må jo endelig få tatt noen. Nei, nå fikk ikke jeg ta meg. Nei, greit. Ja, greit. Kurslig. Ok. Det er ikke ett eneste poeng. Jeg må klare å få ett poeng. Herregud. Der skulle jeg nesten bli drømme, ja. Ok. Frem, der er det en fyr. Han fikk ikke etter deg. Nei, greit. Nå, ok, kom igjen. Nå. Der ja, ok, jeg fikk tatt igjen. Det er bra. Eller, bra. Her er det noe på dette. Da kommer det fram. Her er det tente, ja. Ok. Jeg tok han. Jeg er god. Ok. Løp. Oi. Ah! Jeg gikk inn i en bil. Oi. Ha! Hallo! Det er ikke lov. Nei. Fy. Ok, nå må jeg klare å ta noe. Ok, jeg tar tre. Tenk på det blå. Nei, hva faen? Jeg tok han. Ja! Hvem vant? Hvem vant egentlig? Vant jeg? Nei, jeg tror ikke det. Nei, jeg vet ikke. Men det var veldig bra. Ok, vi kan prøve en runde til. Fordi jeg var så god nå. Så nå kan dere se hvor bra jeg klarer meg nå. Skal vi ta den? Skal vi se.
har du 15 på den her. Å, sitte fast den mikrofonen der. Ja, det er bare å stille spørsmål i kommentarfeltet, så kan jeg svare på det i neste video som kommer. Det tar nok litt lengre tid før den kommer, for jeg må ha litt sånn mellomrom i videoene mine. Så dere rekker, eller nei. Jeg svarer på de spørsmålene i en video som kommer snart. Bare spør om ting helt ut av det blå. Så, ja. Og kan man skrive... Oi, så stort det. Ja, starter uansett. Oi. Ok, hvor er vi nå? Diamond? Nei, det var ikke Diamond. Den banen her har jeg faktisk spilt på før. Oi, ja. Ok, jeg har beskytt noe av det. Åja. Okay. Oh, det var så lett å bli truffet, ja. Nå legger den. Ok, nå skal jeg gå opp her. Opp her, der. Pass. Å, herlig. Ok, jeg ble skutt ned, ok. Pass. Å, seriøst? Hva fader hadde han... Jeg konser litt her. Ok. Jeg har klart å tatt én bøl. Nei, det vet jeg ikke. Det har vært, jeg har tatt, hvertfall fått opp en sånn der gullklump. Å, fy faen, det er nesten helt umulig jo. Så jeg kommer litt ned på siden. Kanskje det er bedre da. Ok, hvis jeg kommer her. Bra. Fikk jeg den? Å, jeg tok den. TNT. Å, seriøst. Nei, å, seriøst. Ja. Nei, fikk ikke tatt den. Ja. Oi, dæven han hadde. Åja, da er jeg 5. Kan jeg kjøpe noe? Ok, nå skal jeg kjøpe sånne kyllinger. Mæhæ! Å nei, nå kjøper jeg en her. Det betyr at det kommer kyllinger her. Ok, ja, samme det. Hvor er kyllingene? Skal det komme kyllinger? Der er de! Hei! Det er ikke noe. Jeg fikk tok en. Å nei, det er sånn skjold for den der. Ja da. Det er bare å forsyte borti der. Står her og skyter. Blubblubblubblubblubblub! Åh! Det var bra. Jeg vet ikke... Kan dere som... har spilt det her før... Si meg hva...
Det der, jeg tjente noe sånn penger, 140 kroner eller annet. Hva betyr det, liksom? Ja, nå står det på siden jeg har 570 kroner. Hva kan jeg bruke det på? Oi, dæven. Hva kan jeg bruke det på? For det har jeg lyst til å vite. Jeg er skikkelig god på parkour. Bare for å si det. Neida, jeg suger hår. Nei, jeg datt den. Åh, fy fader. Ja, ja. Greit, men kanskje jeg skal avslutte denne videoen her da. For denne gang. Så håper jeg at dere følger med i neste episode. Så hadde det vært fint. Så ja, da tror jeg bare skal takke for meg. Og hva så? Hva er det? Hva er det der for noe? Ja, så takker jeg for meg. Og håper dere abonnerer, liker videoen. Og alt annet dere kan. Så håper dere følger med videre. Og ha det bra. We can dance if we want to. We can leave your friends behind. 'Cause your friends don't dance, and if they don't dance, well, they're no friends of mine. See, we can go where we want to, places they will never find. And we can act like we come from out of this world, leave the real one far behind. We can dance. We can go if we want to. Night is young and so am I. And we can dress real neat from our hearts to our feet and surprise them with a victory cry. Say, we can act if we want to. If we don't, nobody will. And you can act real rude and totally removed, and I can act like an imbecile. Say, we can dance, we can dance. Everything's out of control. We can dance, we can dance. We're doing it from pole to pole. We can dance. We can dance, everybody look at your hands. We can dance, we can dance, everybody's taking the chance. Safe to dance, oh, it's safe to dance. Yes, safe to dance. We can dance if we want to. We've got all your life. As long as we abuse it, never gonna lose it. Everything will work out right. I say, we can dance if we want to. We can leave your friends behind. Because your friends don't dance, and if they don't dance, well, they're no friends of mine. I say, we can dance, we can dance.